er det tid for en ny tommeproduktvideo. Det er lenge siden jeg har gjort det, egentlig. Jeg har mye å gå gjennom. Men jeg kan begynne med denne. Dette er Velotan, det original tennene mitt. Han begynner å bli litt sånn rar, og vanskeligere å vaske, så da hiver jeg han. Men han er ganske grei, da. Så ja, her er han. Og så Formula 10.06, det er Absolute Dream Clean. Denne er veldig bra forming, klemt der. Når jeg har den i dusjen, så pleier jeg bare å ta den mellom hendene mine, sånn at det skummer veldig. Og så tar jeg på fjeset mitt, og da renser det veldig, veldig bra. Så den anbefaler jeg. Sikkert tenkte jeg å kjøpe den igjen en gang. Dette er Colgate in Max White, the Expert Clean, Whiter in 5 Days. Jeg aner ikke om denne jeg gjør tenner. Videre eller ikke. Jeg har ikke fulgt noe inn. Så veldig forskjell, men der er jeg enig med. Og så har jeg hatt to sånne her bomullspads. Den ene har jeg gjort ferdig når jeg var i syden, og den andre er her. Og så har jeg blitt ferdig med Urban Decay sin annerledespray, som er dette bildet her. Den er ganske ok-ish. Jeg føler ikke å ha så mye annet. Ja, og så de andre produktene som jeg tar bildet her, de er noenlunde grei. Den der champagne, den Victoria's Secret, jeg lukter veldig godt, så den er veldig god, men de tester på de også, så det er ikke så veldig, jeg kommer ikke til å bruke det igjen. Og de andre produktene som jeg sånn her, er noenlunde ok, det var ikke sånn veldig spesielt med de. Så, det var det utover igjen. Det har vi Ritual in Black Oud Private Collection. Han var veldig god. Alle de her lysene så langt fyller hele rommet med duft. Noe som er veldig bra, så jeg synes det er veldig god. Så har vi en annen. Dette er Revlon sin Professional One Atlant. Lotus Flower Hair Treatment. Han er noenlunde grei, men jeg føler ikke han er sånn, gjør alle de 10 tingene som sier da. Men han er noenlunde grei til at håret mitt kan overleve hver dag, men ja. Ikke så astma spesielt denne. Da har vi en Duolax, siden jeg noen gang har forstoppelse i TMI, men ja. Så det er den. Så har vi en bordserviett på Europris. Jeg prøver å finne den igjen på Europris, for de her er geniale. Det vasker sånne overflater, en bom og sånn, så det er ganske greie å ha. Så har vi en Guin It's New Black fra Kix. Dette er body lotion. Han er veldig vannet der, vil jeg si. Han er noenlunde helt ok. Men han er alt for, altså han er egentlig mer tjukkere konsistens. Og så har jeg en MNY Maybelline sin nummer 61. Den funket faktisk, han varte veldig lenge på neglene. Men det er jo Maybelline, så jeg har ikke tenkt å bruke den igjen. Men selve, nå for tiden jeg prøver å bruke opp massevis av neglekker, for jeg har så mange igjen som jeg aldri bruker, så den er helt grei. Så en annen, som dette er fra The Color Workshop. Den er også ganske grei, men jeg tror han var gammel, så han ikke funket så bra, men helt ok. Og så har jeg en hårbånd, for den er så strekt ut. Jeg liker sånne her som er sånn stramt på hodet mitt, sånn at jeg kan få håret ut av fjeset, så det er ganske greit. Nå har jeg en Biotherm Eau de Paris, dette er parfyme. Den er ganske grei. Jeg brukte den som romspray, fordi jeg brukte den ikke noe særlig, så ja, men den var ganske grei. Han barte en stund. Så har vi en Moisturizing M-Wheel Aloe Vera Aloe Mass Sheet Moisturizing Tony Moly. Den er noenlunde helt ok. Jeg føler ikke det gjorde så mye. Han var fuktig opp, men han var liksom ikke, det varte ikke så lenge egentlig. Så ok, men jeg kjøper den, du kjøper det igjen. Så jeg har kjøpt en, altså jeg har brukt opp en Kix sin Skin 370 Almond Oil Hand Cream. Jeg brukte egentlig denne som føtter, fordi jeg, med hendene mine, jeg er ikke så veldig flink til å ha på hendene, så det er sånn. Ja, den er veldig fuktiggjørende og bra.
god størrelse å ha i håndvesken hvis du skal til henne. Ja. Og så har vi en Subversion Lash Primer fra Urban Decay. Den er veldig bra. Jeg har kjøpt en annen som jeg holder på med nå, så anbefaler den. Så har vi en Koresin Lotion Tonic Lotion. Veldig bra. Den fungerer ikke på øynene fordi det svir veldig, men ellers resten av fjesen der. Så jeg tar den på slutten sånn at den skal neutralisere huden. Altså, det er ikke huden min har strippet på alt, den har vasket den, så den er godt grei å ha. Og så har jeg en G18 i en rose Pure Castle Soap. Den er veldig, veldig vannet der, men den funker veldig bra. Så ja, jeg får litt slitt igjen jeg kan bare. Så den er ganske bra. Den lukter noenlunde, men han er ikke sånn veldig sterk lukt til du slipper å tenke på utover dagen. Fordi han er sånn mild og god lukt. Da har vi en Jog OB sin Peel Off Mask. Han er noenlunde ok. Jeg føler sånn at jeg har på nesen, jeg har veldig mye sånne whiteheads. Men jeg føler at han tar ikke alt. Han tar noenlunde sånn halvparten, så jeg har ikke tenkt å kjøpe det på en stund. Så har vi en Spa Treatment Champney sin Mineral Detox Firming and Hip Tie Gel. Han er ganske ok. Jeg føler ikke han gjorde så mye egentlig. Men han var grei å ha på. Så har jeg en annen Chanel sin Lip Gloss. Han er ikke tom, fordi jeg tok sånn, hvis jeg ikke brukte han innen tid, så hiver jeg han, fordi jeg kan ikke ha noe jeg aldri bruker. Så ja, det er den. Da har vi en Perfusion Formula Primer. Primer Argan Wear. Han er veldig bra, han er veldig fortgjørende. Han gjør ikke det så oljete de som har ute hud. Selv til tross for det er olje, men nå har jeg fått litt igjen. Så ja. Han er veldig god, bra mist. Han er sånn god lukt, men ellers så er jeg bamba. Men det er bare, han er veldig lite, og det er sånn litt prisbalansen på den er ganske. Jeg kunne kjøpt den, men ikke for øyeblikket. Så har vi en Thank Me Later Eye Primer fra Elisabeth Mott. Den er ganske ok. Jeg føler han jevn ut noenlunde. Jeg brukte den på hele fjeset, for jeg kommer aldri til å bruke sånn generelt bare på øynene, så helt ok. Så har vi en fra IKEA. Dette er ikke sminkerelatert. Dette er sånn der duftelys i bjørnebær. Dette brukte jeg litt over en måned. 30 stykker igjen, og ganske grei. Han er noenlunde du kan fylle rommet, men ikke helt. Ikke sånn veldig mye. Så har vi en Girlit sin Hair Dye, sånne rosa. Jeg bruker det aldri, så jeg tenkte bare skal skrive den, fordi ikke noe vits jeg har den der når det tar for mye plass. Og så har vi en Essie sin Clarifying Nail Polish Remover. Den er ok, han gjør sånn som mesteparten av andre neilpasser. Bare ta av neilakken, og så det er det. Det er så mye spesielt. Så har vi en Clean Idem by Icon Light and Mattifying Sun Facial Cream. Brukte den opp. Han gjør faktisk noenlunde at han ikke gjør huden olje utover dagen, så det er kanskje det som er mattifying, men ok. Og så har vi en Hey Organic som jeg ble nylig ferdig med. Det er Face Fluid. Han lukter veldig sånn som når du sånn renser. Du vet når du skal vaske bord og sånn, den lukten. Men han er ikke så verst i lukten, men jeg likte han. Han var veldig bra. Har fukt gjort det, jeg har lukket mye brinn. Da har vi en Body Shop Vitamin E Moisture Protect Emulsion. Han er ganske ok. Det er egentlig veldig bra at det er 30 pluss SPF. Nå går den ut der, men ellers var det ikke så mye. Jeg tror ikke jeg ville ha kjøpt den i sånn stor størrelse. For øyeblikket. Da har vi en Koresin Nye
Night Cream. First Wrinkle Night Cream. Jeg fikk den til jul, så han har vært lenge. Han var et halvt år, så... ja, helt grei. Jeg føler ikke vi som er litt en anti-wrinkle, men det er faktisk ikke begynner jeg ingen kan dele etter at jeg har ikke så masse. Men ja, at nå har jeg, denne var i fire stykker, nå er den siste jeg har igjen. Dette er den her Simply Venus 2, ikke lett. Helt grei. Ja, funker. Og så har vi en Isadora sin lipstick. Den er veldig sånn, dette er nummer 1 Bohemian, Bohemian. Den er veldig fin farge. Kan vi se her. Så ja, likte han veldig godt. Og den siste tingen, dette er fra Makeup Studio sin Anti-Aging Solution. Han er veldig, veldig tjukk. Jeg vet ikke om, ja, dette er maske, men likevel, han er veldig, veldig tjukk. Så jeg føler sånn... Men, ja, han er ikke veldig bra, men det var bare sånn veldig tjukk for min hud. For jeg har veldig olite til at han er tjukk, så det er litt sånn... Jeg tror ikke det var så mye effekt på min hud da. Men det var grei. Altså, denne er en lagløs neutral cleansing peeling with organic argan oil. Den har jeg noe å si om. Dette er denne... De er jo bare litt sånn organic vegan og alt det. Denne peeling-greiene, de er små granule, eller hva jeg kaller det. De er alt for små til å fungere greit nytt på min hud. Jeg er veldig vant til at det er litt større, grovere material, sånn at huden min virkelig får gjennomgå. Men ja, den er helt greit. Det er sikkert bedre for de som har sensitivt hud. Ja, det var egentlig alt det jeg har av... tomme produkter. Jeg håper den ikke var for lang video, på at du så noe interessant igjen i videoen. Ja, da snakker vi senere. Jeg håper at du vil abonnere og følge med på mine fremtidige videoer. Og ja, da snakker vi senere. Ha det!